Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I går, 1. mars, var jeg i Oslo igjen. Men denne gangen så var jeg ikke med arbeidskolleger. Og, altså det veldig hyggelig å dra med arbeidskolleger, men egentlig så foretrekker jeg helst å ikke gjøre det. Fordi at forrige gang jeg var i Oslo så ikke sant, jeg liker å bruke veldig god tid når jeg på platekompaniet på Oslo City og det gjør de arbeidskollegaene mine også, men ikke så, ikke, de ikke bruker så god tid som det jeg vil gjøre. Så plutselig så jeg hadde ikke sett ferdig. Eller jeg fortsatte å kikke, og så plutselig så skulle de ville da å spise. De skulle da spise. De ville da spise fordi de var sultne. Men vi ble enige med at jeg kunne møte dem på den restauranten. Ja, jeg var i Oslo igjen i går, 1. mars. Veldig hyggelig. Men det klart, det hyggelig å dra sammen med arbeidskolleger også, da. Det det. Jeg synes det hyggelig uansett. Men det noe med det å dra for deg selv, ikke sant? For da bestemmer du din egen tid. Selv om jeg ble enig om å, med dem at jeg skulle møte dem på restauranten. Men forrige gang jeg var i Oslo, men det noe med det at, ikke sant? Når du noen, ikke sant? Så blir det blir helt annerledes da, enn når du drar alene da. Uten kolleger. Ja. Jeg fortsatt i den perioden at jeg hører på metal og ser på skrekkfilmer, så det ble det, det er det som ble handlingen av denne gangen også. Når jeg var jo i Oslo i går, 1. mars, og det jeg fikk kjøpt da, det er et album av Sirenia, et album som heter Arcane Astral Eons. Det deres nyeste album. Ja. Og så kjøpte jeg Nightmare Beach. Og så kjøpte jeg The Driller Killer. Det ble mye mindre handling denne gangen, fordi at jeg hadde ikke med så mye penger som jeg hadde med sist gang. Fordi sist gang så hadde jeg lagt penger til side. For at egentlig så vil jeg ha med meg i hvert fall 2100 kroner jeg skal til Oslo. Men jeg tenkte, jeg hadde så lyst til å dra til Oslo igjen, så jeg bare tenkte, ja, jeg kan jo bare kjøpe litt da. For jeg tenker også det at jeg trenger jo ikke handle like mye hver gang jeg i Oslo. For da blir det variasjon også. Noen gang kan jeg handle mye, og noen gang kan jeg handle lite. For da blir det variasjon. Og jeg tenkte at jeg kunne ta alt i går. Det vil si at vanligvis så pleier jeg å dra ned på CC i Drammen og kjøpe mat til antennene mine på lørdager. Og så blir det da handling i butikken for da resten av helgen. Ja, at jeg da kjøper da middag da for lørdagen og for søndagen, og så hvis jeg skal ha noe pålegg og noe med brød da.
Og så kjøper jeg da snacks og av og til alkohol da. Og energi drikk som jeg da, eller det som jeg da, ja det kjøper. Det. Jeg har gjort det nå I siste, men det jeg tror ikke jeg har gjort det hver eneste gang. Altså jeg mener, hvis jeg tenker lenger tid tilbake da, eller har jeg det? Nei, jeg husker ikke. Ja, men I hvert fall så blir det I hvert fall, altså energidrikk, det har jeg jo kjøpt stort sett uansett, men alkohol, det har det ikke blitt noe av nå I de siste helgene. Men energidrikk, det sånn som pleier å bli noe, det kjøper jeg uansett. Men jeg mener det var en tid tilbake at jeg, det lenge siden da, en lang tid tilbake at jeg ikke kjøpte da. Jeg husker ikke. Jeg mener at, jeg husker ikke helt, jeg husker ikke helt, men... Jeg mener jo, hvis jeg ikke tar feil da, men jeg mener jo, jeg tror jeg gjorde det I hvert fall, at det var noen helger jeg ikke kjøpte energidrikk også. Ja, uansett da, det pleier jeg å kjøpe uansett da. Alkohol, det har jeg finnet ut at det kjøper jeg ikke, hvis jeg ikke har avtalt noen å drikke, og ta en fest med noen, fordi at jeg så lei av og feste alene. Så hvis jeg ikke har avtalt noen på forhånd, før den førstkommende helgen, da kjøper jeg ikke noen alkohol den helgen. Det er det jeg har finnet ut av. Da. Men hvem vet, kanskje jeg gjør det likevel. Det ikke usannsynlig, men jeg prøver å holde meg til det jeg har sagt. Og bestemt meg for. Og når jeg da, I går, når jeg da gikk ut av platekompaniet, jeg hadde betalt, selvfølgelig, ellers hadde jeg ikke fått meg varene. Og jo, jeg hadde puttet masse DVD-er og Blu-ray I baklommet. Neida. Det jeg hadde betalt, fordi de varene, de to... Blu-ray-filmene, og så den CD-en. Og da jeg gikk ut av platekompaniet, så var det to damer som gikk forbi meg. Og hun ene, jeg husker ikke om hun nikket liksom sånn da, sånn, for å liksom vise at, altså hun nikket sånn da, mot platekompaniet, eller om hun pekte. Det husker jeg ikke, men... Men hun gjorde en av delene, jeg mener jeg husker ganske sikkert at hun nikket sånn, liksom sånn nikket sånn mot platekompaniet da. Men jeg husker ikke om hun, jeg ikke helt sikker på om hun gjorde det, eller om hun pekte, men I hvert fall så sa jeg et eller annet om, imens jeg gjorde en av delene da. Så sa jeg et eller annet om at jeg skjønner ikke hvorfor det fortsatt der. Jeg husker ikke akkurat hva jeg sa, men det var noe sånt nå. Jeg skjønner ikke hvorfor det fortsatt der. Eller om hun sa platekompani, jeg husker ikke akkurat det jeg sa. Men om jeg sa at jeg skjønner ikke hvorfor platekompani fortsatt der, eller hvorfor det der, det husker jeg ikke. Akkurat hva han sa, men det betyr ikke at dette noe jeg bare finner på, altså. Det sant, altså. Og det mulig at jeg henger meg opp I småting, at noen av dere som ser en av videoen, eller alle da, som ser videoen, eller dere da, det det. Men at dere da tenker at han henger seg opp I sånne småting, han hender seg opp I bagateller.
Men liksom, men altså, men det irriterte meg at du, det irriterte meg at du sa det altså. Ikke for at jeg mener det var negativt eller noe, men ikke sant, nå I dag så jo de fleste vant til også laste ned, ikke sant, eller eller bruke Spotify. Det ikke så mange som som faktisk drar til et sted sånn som Platekompaniet og kjøper CD-er. Eller filmer, for det Spotify, det jo musikk, men det mange som laster ned filmer. Men altså, det betyr jo ikke at det noe gærent å gjøre det, ikke sant? Jeg synes det kjempestas, ja, å dra til Platekompaniet og kjøpe det. Og det, jeg ser faktisk på det sånn, ja, at når du har betalt for det, så setter du ekstra pris på det. For da har du faktisk dratt til butikken, altså platebutikken, altså, eller hva jeg skal kalle det for noe. Det heter jo Platekompani, men hvis jeg skal kalle det noe annet da. Eller at jeg har dratt, at jeg faktisk har dratt, eller den som gjør det da, har dratt til, film- og CD-butikken da, eller jeg kan si platekompani da, og betalt for det. Altså man må betale for Spotify, men jeg mener at man betaler, at man betaler, og så har man da CD-en eller filmen I hånda. Ikke sant? Man har det I hånda, altså, eller at man går bort I kassa og betaler. Man har det I hånda, ikke sant? Og så kommer man hjem, og så setter man det på. Eller når man velger å gjøre det. Ikke sant? Det noe med det, altså. Så det... Det irriterte meg at hun sa det. Men denne gangen så hadde det ikke noe med meg å gjøre. Fordi forrige gang så var det hun der på bussen. Og altså hun kom inn på bussen og så kikket jeg på bussen. Men jeg vet ikke om hun så at jeg så på hun på bussen. Men I hvert fall så gjorde hun det. Etter at jeg hadde gått av bussen, og jeg fortsatte å se på, og da gjorde jeg sånn. Men denne gangen var det ikke noe sånt nå. Men det kan jeg godt forklare, hvorfor jeg, at jeg det var så på, det kan jeg godt forklare. Det har jo veldig mye med, det, altså jeg mener ikke å være creepy. Det bare det at jeg liker damer. Og så var det det at hun var veldig sånn høy, hun var veldig sånn høyrøst da. Eller hva jeg skal kalle det for noe. Så jeg ble litt sånn, oi, det noe som skjer her? Ikke sant? Så jeg ble litt sånn, jeg ble litt nysgjerrig da. Og da tenkte jeg, da snur jeg meg, og så ser jeg på, inne på bussen. Fordi jo, Med en gang hun gikk inn på bussen, så det var akkurat som det var noe med hele dama. Altså, det kanskje litt skjemt ut å si det, men akkurat som at jeg kunne se det på, at hun en sånn person som veldig høylytt. Og så... Hun det også. Og hvorfor gjorde hun det jeg gjorde? Når hun hadde gått av bussen. Når hun så at jeg så på hun. Hun gjorde sånn. Hvorfor gjorde hun det, ikke sant? Hvis jeg så at jeg så på hun inne på bussen, hvorfor gjorde hun ikke det da? Yes, nei, men altså, en veldig hyggelig tur. Denne gangen også. Ja, og så det jeg skulle sies da, det at jeg tenkte å ta alt da I går. Fordi vanligvis så pleier jeg å handle da, eller kjøpe da, maten til edderkoppene mine på lørdager. Og så
og så går jeg innom butikken og kjøper da det jeg skal ha der. Men så tenkte jeg at det enklere når jeg først I Oslo. Hvorfor ikke ta alt der og da? Så da kjøpte jeg maten til edderkoppene I en dyrebutikk inne på Oslo City. Og så gikk jeg innom butikken. Og kjøpte middag for hele helgen. Og resten av det jeg skulle ha I butikken. Så det... Det jo så mye enklere. Men så, ikke sant, det ikke alltid, det ikke alltid det lett å huske på alt da. Så jeg skulle jo ha taco I går. Og så glemte jeg altså å kjøpe taco-lefser. Men det kom jeg på før bussen. Kom til Libyen. Så jeg gikk innom den butikken I Libyen og kjøpte taco-lefser. Og så rakk jeg 71-bussen som jeg helst vil ta. Ja da. Det den helst vil ta. Så det... Yes da. Så det... Ja da, veldig hyggelig tur til Oslo denne gangen også. I går, 1. mars. Veldig hyggelig tur altså. Dette blir... Del 3 av, fordi jeg allerede har lagd tur til Oslo, del 1, og jeg har lagd tur til Oslo, del 2. Da blir dette tur til Oslo, del 3. Yes, takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.